ordstyrer, referenter, gode landsmøter. Etter valget til høsten skal vi styre både bygd og by over hele landet. Og da må vi som politikere lokalt legge til rette for næringsutvikling og til å etablere arbeidsplasser. Jeg ber derfor absolutt alle kandidater her inne om å legge seg på minnet at dere har én spesiell jobb. Og det er å sørge for at det etableres kompetansearbeidsplasser for kvinner. Damene utgjør størstedelen av de som nå tar høyere utdanning. Og der menn søker jobber som de er ca. 60% kvalifisert for, så er det dessverre sånn at damene de går for jobber de er 100% kvalifisert for. Og i tillegg så er vi litt sære, vi kvinnefolk, for vi foretrekker å bruke den utdanningen vi har. Men det gjør jo også at hvis en da legger alle kompetansearbeidsplasser til hovedstadsregionen, så er det også der alle kvinnene ender opp med å bo. Og forskningen er helt entydig. Når kvinnene flytter, så flytter mannfolkene etter, gjerne på samme flyttelasse. Og mange steder så er det sånn at kommunen er den største arbeidsgiveren lokalt. Særlig for, og da er det viktig at en som lokalpolitiker har med seg det perspektivet inn, at her må vi sørge for at damene får en plass. Skal vi unngå at halve Norge ender opp med å bo på matjorda til Brita Skallerud i Ullensaker, så må vi faktisk sørge for at folk flytter ut til hvert et nes, og de kommer bare til å flytte dersom det finnes jobber der. Og vi som lokalpolitikere må sørge for å tilrettelegge for at næringsutvikling og etablering av kompetansearbeidsplasser finner sted, for da vinner vi kvinnerne, og da sikrer vi utflytting, eller hjemflytting, eller tilflytting. Velg stryk det som ikke passer. Og dette programmet det gir oss et veldig godt grunnlag for å få det til. Det er lett for oss som lokalpolitikere å gå ut og si, her har vi god politikk som vi kan bruke lokalt. Og i starten av Ola sitt innlegg, så var det noen av oss som forventet en video. Og så tror jeg vi fikk et oljeflak. Og det er jo sånn at nå skal vi forvalte på vegne av de neste generasjonene. Og da må vi legge til rette for at energiutviklingen gjør det mulig å avvikle fossile energikilder. Og her må Norge sette seg før og se det, fordi vi har kompetansen. Vi må utnytte kompetansen vi har på sol, på vind og på hav, og sørge for at den bidrar til at vi får det skiftet verden vår trenger. Takk.